Dette er luftavfukteren Arita S3L. Det er en luftavfukter med tørkerotor, det vil si at den er veldig god helt ned til 0 grader Celsius. Vanlige avfuktere funker veldig bra i vanlig innetemperatur. Avfukter med tørkerotor fungerer veldig bra både når det varmt og når det kaldt, så lenge du holder det over 0. Dette er en veldig liten luftavfukter, den tar 3 liter vann per døgn. Den er veldig kompakt, veldig lett å flytte på, veldig lett å finne plass til. Den avfukteren virker sånn at den suger luft inn fra baksiden her. Her er det et luftfilter, det må du ta av og støvsuge en gang iblant. Suger luft inn fra rommet, tørker lufta og blåser den tørre lufta tilbake til rommet her. Fuktigheten gjøres om til flytende vann og kommer ut i denne vannbeholderen. Så tømmer du den ut. Du får også med en slange som gjør at du kan koble til en slange her. I dette hullet. Drenere vannet ned i vasken, ned i kjøleskrinet, et eller annet sted hvor du kan få bli kvitt vannet. Du får også med veggfester, så hvis du vil, så kan du henge denne avfukteren på veggen. Da har du en fast montasje. Kombinasjonen veggfeste og slange gjør at du kan glemme maskinen. Ikke glem luftfiltret. Det må støvsuges. Foran her så har du innstillinger. Du kan stille inn denne avfukteren på 3 forskjellige fuktighetsnivåer. Og da vil den slå seg av og på, sånn at den holder riktig luftfuktighet. Du kan også velge om den skal gå med høy eller lav hastighet. Det fine med det er at når du går på høy hastighet, så får du god kapasitet. Når du går på lav hastighet, så bruker du veldig lite strøm. På den laveste innstillingen så bruker den 200 watt. På den store innstillingen så bruker den 320 watt. Det er veldig fint å tenke på hvis du skal bruke den i båt, eller i campingvogn, bobil. Sånne steder så er det ofte begrensninger for hvor mye strøm du kan bruke. Og kan du da tvinge den til å ikke bruke mer enn 200 watt, ja, da har du en sikker vinner. Bærehåndtak. Grå, lekker farge. Som sagt, slange, veggfeste, hvis du vil bruke det. Hygrostat. Veldig kompakt. Og som du ser her, i forhold til andre kjente modeller, så er den også veldig liten. Den er lav, og den er smal, og den er lav vekt. Dette er altså luftavfukteren Arita S3L. En fantastisk avfukter. Til bruk i alle temperaturer, der hvor du har et moderat eller lite fuktproblem, der hvor du vil bare holde kontroll på fuktigheten. Små steder, sånn som båt, bobil, campingvogn, liten kjeller, lagerbod osv. Arita S3L,